Den verdenskjente jazzbassisten Arve Blubers er mest kjent for sine legendariske bassoloer og turnerer over hele verden. Men han har også blitt anklaget av ekskona for å ikke kunne legge jazzen fra seg når han er hjemme. Vi har fått være med Arve hjem for å snakke om karrieren, familielivet og det å ta pauser fra jazz. Ja, ja, hei, hei, hyggelig, ja. Kom inn. Jeg kan bare ha på skoene. Det er sånn støvsug i dag, så det er jo fint. Du skjønner hva jeg mener. Altså, det er klart at det er en overgang fra å stå på en scene i Düsseldorf til å komme hjem hit og ta oppvasken og hjelpe barna med algebra, liksom. Men altså, når jeg kom hjem, så legger jeg jazzen bort. Det er liksom en prinsippsak, da. For å si det sånn. Rett og slett. Det er viktig. Arve har slått seg ned her i kontrasvingen sammen med barna sine, Jørn og Laila Blubers. Familien, det er det aller, aller viktigste for meg. Så når jeg er hjemme, så prøver jeg å prioritere det. Ja, hvordan går det med algebraen da, Jørn? Det går bra. Jeg tar det som et ja. Den som ikke har gjemt seg nå, må stå. Og selv en profilert jazzmusiker har tid til å leke litt gjemsel med barna. Det var veldig raskt det da, Laila. Kom igjen, Laila og Jørn. Nå må vi dra til mamma. Har dere med alle tingene deres? For 10 år siden skilte Arve og ekskona Wenche seg. Det er klart det var brutalt og veldig trist med en skilsmisse. Vi var uenige om hvem som gjorde mest husarbeid da. Rett og slett. Ja, hei, hei! Hei! Hei, hei! Har ungene fått gjort lekser i noe her, da? Ja. Du skal ikke ta gå til denne psykologen der, på grunn av jazzen. Hva er det du prater om nå, da, Wenche? En sånn intern... Ja. Vi må gå. Ha det bra, da, ungene! Vi ses! Hopp! Men Arve, har jazzen gått i hodet på deg? Altså, det er klart at i ny og med så går tonene fra jazzen litt til hodet på deg. Det er klart. Men det er vel ikke bare ny og ned, altså, det er vel absolutt hele tiden? Ja, det er hele tiden. Har alltid jazz på hjernen. Men det svinger da.